I dag sliter mange distrikt med nedgang I befolkningen og fraflytting. Samtidig så det mange byer som har veldig kraftig befolkningsvekst, noe som en viktig bidragsyter til den boligbobla som vi har sett eksplodert de siste årene. Dette selvsagt to problemer som henger sammen. Noen parti har lyst til også å løse boligkrisen ved å bygge ned matjorda vår. Vi har bare 3% matjord I Norge. Det gjør at vi har mindre dyrkbar mark per innbygger enn de aller fleste andre land som vi liker å sammenligne oss med. I vår tid med globale klimaendringer, kraftig befolkningsvekst og økonomisk krise, så kan ikke vi basere fremtiden vår på storstilt import av mat. Det lite solidarisk med dem ute I verden som har lite, og det uttrykt for oss. Noen parti påstår at vi har en bedre selvforsyningsgrad enn vi faktisk har. Det fordi at man da rekner med gris- og kyllingproduksjon, som I stor grad basert på importert kraftfôr. Det samme gjelder siden for seg for oppdrettslaksen, som for enkelte fremstilles som fremtiden for norsk matproduksjon. Men det klart, produksjonen ikke norsk, og den bidrar ikke til norsk matsikkerhet, hvis den baserer seg på storstilt import fra utlandet. Hvis man I tillegg bruker til dyrefôr ting som faktisk kunne ha vært menneskeføde, så det også djupt usolidarisk. Vi I Rødt vi vil ha en landbrukspolitikk som legger til rette for økt bruk til utmarksbetet vårt, slik at vi kan få bygd opp på nytt en matvaresikkerhet her I landet. Vi vil også ha en distriktspolitikk som sikrer at det kan være liv I alle bygder rundt omkring I landet, med gode offentlige tilbud, og arbeidsplasser. Hvis du vil ha en fremtid for distrikts-Norge, så det ett parti du bør stemme på ved stortingsvalget.